I denne videoen skal vi ha fokus på å finne den momentane vekstfarten i et bestemt punkt. Momentan vekstfart handler om å finne stigningen til en rett linje, altså en lineær linje, i et bestemt punkt på grafen som blir oppgitt. Grafen jeg allerede har tegnet inn er hentet fra 2P-eksamen 2018 på våren, og handler om at du i dette tilfellet skal finne den momentane vekstfarten når x er lik 5. Måten vi kan gjøre dette på er flere, og jeg kommer til å vise et par alternativer på hvordan du kan gå fram på ulike måter underveis. Vi kan se at jeg har startet å skrive inn funksjonsuttrykket som var gitt i oppgaven, og fikk videre beskjed om at jeg skulle avgrense denne funksjonen der x befant seg mellom 0 og 12. Da jeg har gjort dette, kan jeg skjule den opprinnelige funksjonen. Jeg skjuler så lite algebrafeltet, så jeg har bedre plass å jobbe på, og går rett løs på det. Jeg skal finne den momentane vekstfarten når x er lik 5. Altså må jeg ha et punkt som befinner seg cirka her. Måten jeg kan finne dette punktet på nøyaktig er på to måter. Første måte er at du kan gå opp i inntastningsfeltet og skrive x er lik 5 og få en rett linje, for så å finne da skjæring mellom to objekt, og finne da dette punktet, som da er punkt B. Dette er da én metode. Den andre metoden, hvis vi skjuler denne her, er at du kan gå direkte opp i inntastningsfeltet og begynne på et koordinat. X-koordinaten er 5, og Y-koordinaten skriver du på denne formen her. På den måten vil GeoGebra regne ut hva den riktige y-koordinaten er, og hvis vi trykker Enter, så gjør den det automatisk, og vi kan se at vi får punkt C, som er på nøyaktig samme sted som punkt B. Vi fortsetter da å bruke punkt C. Videre så trenger vi en tangent. En tangent er en rett linje, og denne tangenten skal da gå gjennom dette punktet nøyaktig på det stedet, og da tilpasser seg grafen vår. Vi har to måter å gjøre dette på. Den enkleste måten er å gå opp hit og finne verktøyet tangenter. Trykker du på den, så kan du trykke på punktet og så på grafen, og da vil du få en tangent. Den andre metoden du kan gjøre dette på er å gå i inntastningsfeltet og begynne å skrive tangent. Og den du vil da ønske å bruke er tangent.funksjon, der punkt byttes ut med enten b eller c i dette tilfellet, og funksjon byttes ut med f av x. Da vil du få en tangent akkurat som dette. Når du nå har fått en tangent, som vist her, kan du bruke da verktøyet som du finner under kategorien til vinklene, som heter stigning. Bruker du dette verktøyet og trykker på tangenten et hvilket som helst sted, så kan du se at det dukker opp en trekant. Denne trekanten forklarer stigningen til da tangenten, altså stigningen i det bestemte punktet. Vi kan da lese stigningen som at per x så stiger den 3 i dette punktet. Altså er stigningen 3, altså vil den momentane vekstfarten være 3 per x i dette punktet. Og dette er da slik vi kan finne den momentane vekstfarten i GeoGebra ganske enkelt på et par ulike måter. Videre, i en oppgave som dette her, så handler det om å tolke informasjonen og forklare hva denne viser. Og det vil da være ulikt fra oppgave til oppgave, men nå vet du i hvert fall hvordan du kan finne den momentane vekstfarten.